Velkommen til årets julekalender. I dag det 1. desember, og første dagen i julekalenderen. Jeg kommer til å legge ut en video hver dag frem til julaften, 24. desember, hvor jeg viser dere juleting, vinterting, alle mulige rare ting. Mye vil være på norsk, for det det mange av dere som har etterspurt. Jeg skal prøve å tekste alle videoene, men det tar lang tid, så jeg skal prøve. Noen videoer blir på engelsk, mest de videoene som jeg tror mange fler kan ha nytte av. Dere får se julepynt, juletradisjoner, godteri, julemat, familien min, stedet jeg bor, ja, mange ting. Noen julesanger, og ja, jeg håper dere kommer til å komme i julestemning, og at dere tar en titt på en liten video hver dag. Så ses vi i morgen. Ha det!